Hei og velkommen til episode 15 av Vikingpodden. Episoden i dag spilles inn 2. august 2020 etter kampen hjemme mot Kristiansund. Vi skal snakke om den kampen i denne episoden, vi skal ha vår faste spalte Jet Elveren, og vi skal snakke om den kommende kampen mot Ålesund. Lars og Torjer, dere med meg her i dag. Velkommen. Tusen takk for det. Tap i dag. Hva tenker vi om det? Det er sykt surt. Jeg var jo ikke med dere og spilte inn podden forrige gang etter tapet mot Rosenborg, så jeg har jo hatt en sånn oppadgående kurve her med to seire på rad. Så det var tungt å få enda tap i dag, og det var veldig trist. Det er du vel enig i, Lars? Ja, det er jo ikke noe gøy. Så trist er en god beskrivelse. Ja, det vil jeg si. Dårlig stemning, absolutt. Det er det. Vi gjør en grei første omgang i dag og skårer et fint mål. Vet om Berisha. Tanker rundt første omgang, mål? Første omgangen var jo ganske bra, synes jeg da. Det var jo mange, altså det var mye fint spill, og jeg synes pasningene satt godt, og Viking lyktes med mye. KBK fikk jo ikke til den planen de hadde, det sa jo han noe om i intervjuet i pausen, han... Christian Mikkelsen. Mikkelsen. Ja, målet er jo fint, men det er liksom... Første omgangen er bra. Så hvis det hadde vært sånn, så hadde det vært, tror jeg vi hadde satt der med en litt annen tilnærming. Jeg vil moderere det litt og si at første omgangen er grei. Jeg synes ikke den er god nok til å karakterisere som bra. Men jeg synes det er greit, og jeg synes det er best før Løkberg går ut. Da synes jeg det fungerer tidligvis greit. Målet er jo veldig fint. Deilig å gå inn til pause med en 1-0-ledelse, men det er en jevnspilt første omgang der det like gjerne kunne ha vært Kristiansund som leder. Kristiansund er en god klubb, men det er en klubb vi skal ta 9 av 10 ganger på hjemmebane. Viking er en mye større klubb, så at vi leder 1-0 til pause er bra, men det er ikke mer enn det må være. Nei, og vi hadde jo en god første omgang borte mot Rosenborg, og jeg mener jo at nå... Den er sterkere. Den er mye sterkere, det skapes mye mer, og du ser også at Kristiansund er et bedre lag enn Rosenborg, synes jeg da. Enig, og så var det gledelig å se at vi stiller med samme formasjon på ny, at det begynner å sette seg nå, at ikke det testes mer. Nå virker det som de har funnet formelen, selv om det ble et nytt tap i dag. Og du mener kanskje samme spillere, for det har vært samme formasjon en stund. Samme spillere på ny også, ja. Ja, nei, det er veldig sant. Det eksperimenteres jo litt mindre, men de er slitne da. Det er jo en av stankepunktet jeg har mot å stille de samme. Ja, jeg var jo litt i forkant av denne kampen. Jeg tror ikke vi tok det med når vi spilte den sist, men jeg var litt sånn om kanskje Furdal skulle fått kvile, for han synes jeg så sliten ut sist kamp, og jeg synes han virker sliten utover kampen i dag. Men jeg vet ikke om det er mangel på et godt alternativ der. Men vi ser jo også at Kristiansund, som har fått en dag mer med hvile, de har både fått mer hvile, men de rullerer jo også på laget. Så det er jo ikke unaturlig sånn sett at de kanskje har litt mer futt i beina utover kampen. Nei, og det ser du jo også i andre omgang, at det ene laget har mye mer futt enn det andre. Det gjorde seg jo gjeldende, og det sa jo Bjarne Berntsen. Han var jo tydelig på det at vi stiller med en solid bakdel der, når det kommer til at vi har fått en mindre hvile i dag enn Kristiansund som vi spiller mot. Mm. Så det hadde kanskje vært et klu å rullere litt på laget sånn sett, ja. Ja, for det er jo klart det at det fungerte dårlig for Viking i begynnelsen av sesongen, og da er det jo noe som mange har etterlyst, at de skal rullere mindre for å sette en elver. Men de avveiningene må man jo gjøre, og jeg synes jo, vi snakket jo om dette forrige kamp mot Rosenborg, at flere så sliten ut, spesielt Torstein Bø den kampen, og det ser vi i dag igjen da, at man står distansen litt dårlig. Men vi bevegte oss jo smooth over til andre omgang her. Hva er det som skjer på 1-1-målet, lurer jeg? Der er det flere vikingspillere som gjør en middelsjobb. Ja, der er det jo... Det begynner med at vikingen er på vei fremover, og så får Furdal ballen fra Butici, og jeg mener at det valget Furdal gjør der er ikke det beste. Det er ikke direkte feil, men han spiller da til Pereira. Og Pereira prøver på første touch med feil fot å slå han gjennom til Butici. Og bare gir han gir han jo vekk til Kristiansund. Og så prøver han å vinne ballen tilbake, men Kristiansund spiller forbi, og Pereira jogger litt tilbake. Han er ikke full spurt. Og så er det jo feil på feil etter det, egentlig. Ja, for det er det Furdal som prøver å vinne ballen tilbake, lurer jeg på, men jeg tror i hvert fall han har kommet seg tilbake og involvert på en eller annen måte der, men det er mulig, det husker jeg feil, men det jeg ikke husker feil er jo da også Sebastian Sebulonsen, som jeg mener er den som, hva skal jeg si, han er ung da,
og han er veldig ball-watching i den situasjonen. Han kommer joggende tilbake, han ser bare på ball, og løper ikke noe videre mot ball heller, for det er jo det eneste området der Viking har kanskje nok spillere, er i området der ballen er på 1-1-målet, eller før ballen blir slått på tvers inn, og det blir scoring. Men Sebulonsen har all tid i hele verden til å orientere seg og se hvor er det Kristiansund kan komme i overtall, hvor er det Viking mangler folk, og det gjør ikke han. Så for meg så er det Pereira der med det balltapet, det er veldig svagt, fordi det har han ingen... Han er ikke under press engang når han gjør det, han slår videre på det første. Ja, fordi at en ting er balltapet til Pereira, greit nok, sånn skjer, litt provoserende at det ser ut som han på en måte bare skjuffler ballen bort nærmest. Det ser litt sånn tafatt ut, men det som er provoserende, og som jeg synes er nesten mer provoserende enn Sebulonsen sin ball-watching, det er det tilbakeløpet til Pereira etter han har mistet ball. For det ser ut som sånn guttefotball. Hvor er gjenvinningsmentaliteten, hvis jeg kan bruke det ordet? Han lumper jo bare tilbakevar, og det synes jeg er provoserende. Så jeg synes han i like stor grad skal ta på seg skylden for det baklengsmålet som det Sebulonsen skal. Ja, de har faktisk en oppførsel som er veldig lik der. Jeg vet ikke hvem, kanskje du har rett til å gjøre at Pereira er enda mindre ivrig i tilbakeløpet. Men begge de to kommer tilbake, og så ser de, aha, liksom, det er ballen er nede på Viking sin venstre side. Der har Viking en slags kontroll, eller ikke kontroll, men de har mange spillere. Og da tror jeg det handler litt om alder og rutine også, for ingen av de kikker opp og ser, ok, her er ballen, her har Viking folk. Men med ubalanse, for grunnen til at det er mange folk på venstresiden, er jo fordi at Viking sin høyre side i forsvaret, eller stopperne, har måttet skyve over. Man har fått den sideforskyvningen, og da er Viking i ubalanse, og det gjør jo at ballen kan spilles inn i feltet. Til, hva heter han, Kristiansund-spilleren? Er det så farlig? Nei, det er ikke så farlig, men han skårer i hvert fall mål. Ja, nei, men jeg er helt enig. Han heter og det er jo Olaus Skarsheim. Skarsheim, ja. Skarsheim. Nei, det er jo, jeg er enig, og Sebulonsen er jo på den siden, han er på høyre siden, og han står og, jeg tror han synes at Bell, med å huske at Bell er så rolig og trygg, så kanskje han synes det var litt trygt å holde hånda til Bell, for han står rett ved siden av Bell der, i stedet for å springe tilbake, så... Ja. Nei, ikke bra. Men nå går jeg litt inn i programlederrollen her, fordi nå har vi jo snakket litt om selve 1-1-målet, men før det så er det jo en 20 minutters lang periode der det er åpenbart at Viking sliter etter pausen, der jeg sitter og etterlyser at det må skje noen endringer. Om Viking foretar noen taktiske endringer som ikke jeg får med meg, det er jo mulig, men det er ingen spillerbytter, det er ingen signal til at det er noen spiller underveis i oppvarming. Første bytte kommer med de landlige i det 70. minutt, og det er jo etter Viking allerede har mistet momentum i kampen, så jeg skjønner ikke at det ikke skjer noe der. Det er 20 minutter før det målet kommer, vi får mange advarsler, blant annet Bendik By som bommer på en alle tiders sjanse, og da savner jeg at det blir tatt noe grep fra benken, fordi vi mister kampen i de 20 minuttene. Kan det ha noe med å gjøre at rett og slett Bjarne ikke har så troen på de han har på benken? Det er jo en mulighet til dårlig signal å sende ut i så fall, eller kjedelig signal for de som er på benken. Ja, det er veldig sant. Jeg føler jo igjen da Pereira dårlig kamp i dag, dårlig kamp forrige gang. Nå uttalte jo jeg at jeg trodde KBK skulle passe Pereira bedre enn det Rosenborg gjorde. Men Vikstøl, altså, det er en annen trygghet. Absolutt. For å svare deg på det om Bjarne Berntsen har tro på de på benken, så tipper han har det, for er det noen som har fått rikelig med muligheter denne sesongen, så er det unge gutter Viking. Du har hatt Nilsen Tangen på benken som har kommet inn mye. Auklien har kommet inn. Vikstøl har jo spilt masse for Viking. De så seg. Den gode gamle mannen der, han savner jeg i dag. Men når Viking mister grepet i kampen, så er det ikke ung gutter jeg tror du skal sette inn, og det føler jeg vi ser med... Jo, men det er jo bare ung gutter på benken, basically. Ja, det er nettopp det, men det kan være at derfor han ikke vil gjøre noen av disse grepene, fordi at han har allerede måttet ta grepet med å sette Sebulonsen inn for Løkberg, og jeg kan jo bare hoppe rett til det. Sebulonsen er jo et av mine store minus i denne kampen. Det er jo urettferdig selvfølgelig å sammenligne han med Løkberg, som er den innpiskeren, det er vel det han blir kalt oftest, som har kontroll og struktur på laget og styrer laget sammen med Berisha. Så det er en urettferdig sammenligning sånn sett, for han er bare 20 år, men det er matchavgjørende at det er det bytte du må gjøre tidlig. Ja, og når det skjer så er det på en måte litt det som gjør at vi havner der vi havner. Jeg tror at en av løsningene på det kunne vært å satt inn på det som var av rutine og defensiv trygghet i Vikstøl. Og rett og slett for å på en måte sikre litt, og dermed kunne gi rom for de mer offensive spillerne.
For som du sier, Viksel har en annen defensiv trygghet. Ja, det er lenge siden man har sett mye defensiv trygghet fra Pereira, dessverre. Ja, vi kan jo ta... Du, det var en grunn til at ikke vi ga en tier på børsen for to kamper siden. Ja, og det sa vel Bjarne selv også i intervju, at liksom den prestasjonen defensivt stod til en sekser, og det er respektabelt. Men en bekk må levere defensivt også. Og kjempebra å score to mål og ha målgivende. Du, gjør du det, så gjør du jobben som bekk, men det skal... Det blir vanskelig å levere det offensive bidraget kamp etter kamp, og da må det være defensivt. Det defensive må være solid. 1-2-målet, da, der er det det jeg vil si et slags sånn zoneforsvar på den corneren før det målet, eller hva er det som skjer der egentlig? Jeg skal ta den også, er det greit å gjøre? Jeg vil gjerne at du tar den, du er så flinke på de målene. Nei, jeg vet nok ikke det, men takk. Jeg går til kastet, for det kommer jo en corner, og der er Sebulonsen som klarerer ut fra første stolpe. Kunne nok muligens fått den lenger opp i banen, men det blir nok et kast, og kast skal jo være mindre farlig enn en corner. Så kommer kastet, og da er Simon Betygi alene i presset mot to KBK-spillere ute på siden. Sebulonsen, han ligger litt i ingenmannsland. Han ligger litt på samme mann som Torstein Bø, og burde jo vært oppe og sikre og hjulpe Betygi der og fått hindre innlegget i å komme. Når da innlegget kommer, så er på en måte Heggheim og Vevatnet midtstopperne, de må ta hver sin mann der, og Heggheim må ta en mann som da går bak ryggen på Bell. Bell slipper sin mann når Bell ser hvor ballen går, men som midtstopper så vet Heggheim at ballen kan falle ned igjen, så han må sikre der. Mens Vevatnet, han må gå i den duellen. Og om Vevatn ikke ser Ulvestad som kommer inn, så må Østbø eller Furdal, som er han som faktisk slipper Ulvestad, må rope at han ikke klarer å følge han. Det mener jeg i hvert fall. Ja, Furdal vinner jo ikke den duellen uansett, så Vevatn må ta han. Ja, jeg må innrømme det litt vanskelig å følge den, Lars, men jeg tror du er inne på noe der, og jeg føler Viking er veldig skrudd på corneren, da er de klar liksom, da er de klar til å angripe, men så er det akkurat som når bølge 1 er over, da det blir kast, så switcher de helt off, og som du sier da er vel at Vevatnet for eksempel, altså stopperne må angripe ball, for de står fortsatt i denne her zoneformasjonen som jeg kaller det. Det er ikke sikker på om det er det riktige begrepet, men de er ikke mann mot mann, ikke sant? De er ikke clean opp i KBK-spillerne og skal ta ut en mann per person. KBK-spillerne løper inn mot mål og skal angripe ballen. Vikingspillerne står i eget mål og skal løpe ut og få ballen ut, ikke sant? Så det blir et sånn clash der inne. Og det er de klar for, virker det som, på corneren, men i påfølgende bølge, innlegg etter innkast, så har de switchet off. Ja, og det er jo litt sånn som vi snakket om med målet til Børven sist, at den går over Vevatnet, og Heggheim må være oppe i Børven. Her er det ballen går over Heggheim, og Vevatnet må være og rydde opp der. Må angripe ball der. Ja. Vi var allerede litt inne på dette med bytten og at Bjarne kunne tatt grep tidligere, eller vi etterlyste det i hvert fall, du ser hvilket spor kampen er på vei inn i. Høyland kom jo inn i det 88. minutt. Er det bare litt sånn panikk på slutten etter vi har sluppet inn et mål, eller hva? Ja, det ble i hvert fall senest veldig sånn ut. Det målet har jo, altså det innbyttet har jo blitt planlagt før målet kom, skal han tro, fordi at det byttet skjer ett minutt etter målet ble skåret, altså 2-1-målet som vi har evaluert nå de siste minuttene. Men ja, det fremstår litt rart, og jeg skjønner ikke greien med å bytte inn spillere i det 88. og 89. minutt. Altså for å komme seg inn i en kamp, i hvert fall var det sånn for meg, sier hva du vil om min kondis, men jeg trengte i hvert fall 4-5 minutter på å komme inn, og når du da kommer inn i det 88. så har du ikke 4-5 minutter før kampen er ferdig i det hele tatt. Så jeg synes byttene kommer for sent, og det som også er rart, synes jeg, er at han bruker 3 av 5 bytter når du har en benk med 9 spillere, og kampprogrammet er så tett som det. Så jeg skulle sett tidligere bytter og flere bytter. Ja, og igjen fordi kampen er et dårlig spor, så har man kanskje ikke noe å tape med å prøve å ta noen sånne grep, og tidligere som du sier, Torjør. Takk. Vi skal gå til børs. Vi publiserer jo en børs på Instagram og Twitter etter kamp. Det har vi gjort også etter kampen mot Kristiansund, så ta gjerne en titt på den på de to mediene der, Instagram og Twitter. Men de tre beste i dag, det er jo da Heggheim. Vi har vært inne på han, og han har vært god tidligere også denne sesongen. Hva synes dere om unge Heggheim i dag? Ja, nei, han er litt sånn som jeg har vært vant med å se. Han virker som han har spilt i Eliteserien i flere sesonger. Lett å glemme at han er bare 19 fortsatt.
Ja. Og at og det er også litt lett å bli blendet av det. Det er jo en fare at det er liksom, wow, hvis han gjør den jobben og Vevatn gjør den samme, så får fort Heggheim mye mer skryt. Men han har mange fiender han rydder opp og har, for eksempel i duell med, det er vel Pellegrino der på slutten, eller hvem det er, som en løpsduell der han både holder følge og får rydde unna. I tillegg så har vi Bell. Han er helt grei i dag. Jeg har sett han bedre tidligere, men basert på de andres prestasjoner i dag, så synes jeg at han er god nok til at han kvalifiseres til å bli blant topp tre, solid i duellspillet tidvis i dag, i hvert fall i første omgang. Han er den tryggheten på midten som vi hadde i Løkberg i fjor, men som han nå har overtatt med glans i år. Så jeg synes han hadde en god kamp. I tillegg så har vi en målscorer som nummer en, og han kan du ta, Lars. Eller du, Alex. Hva kan dere velge? Ja. Altså, han er vel vår nummer tre, da. Den tredje beste vikingspilleren, mener vi. Men ja. Jeg tror det var vi ga Heggheim BB. Men, ja. Men Berisha er også blant de topp tre, da, for å si det sånn. Og han leverer bra, jobber og sliter som alltid, og får et mål i dag. Men jeg vil bare si det om kanskje spesielt Bell og Berisha. De er topp tre i dag fordi at det er en liten sånn kollektiv svikt i vikinglaget, mener jeg da. Det er ikke som at du har åtte mann som er dårlige, eller fire eller fem mann som er dårlige, og så er resten gode. Det er en sånn kollektiv svikt, så Bell og Berisha har hatt bedre kamper, men de var vel blant de som presterte best da. Og når man ser vår børs på Twitter og Instagram, så er det vel en del som ender på sånn 6 minus og 4 minus, blant annet Pereira og Sebulonsen for 4 år i dag, men de tenker jeg skulle hatt en 4 minus, kanskje en 3 pluss da, så litt snille i poenggivningen. Ja, det... ja, vi har en kar blant oss, jeg skal ikke nevne navn, som har spilt mye FM. Lars. Så, og der er de jo litt mer gavmille i sine vurderinger, så jeg tror han har tatt litt inspirasjon derifra, rett og slett. Ja, altså, ja, som... vi har litt annerledes, jeg tror, inngang til den børsen da, men det betyr jo ikke at det gir konsekvent høyere enn dere på alle, for det er jo, vi er jo ikke helt enige om... Du gjør jo det i dag da, men... Det gjør jeg jo ikke. Begge dere lå godt over meg i hvert fall på den. Poenget er at jeg har spilt en del FM, og der starter alle med 6,5. Og hvis du gjør en skikkelig dårlig kamp, så er du nede på 5. Og det er sjeldent at noen er nede på 4, og jeg har aldri sett at noen er nede på 3 på FM, uansett hvor dårlig det er om de kaster ballen i eget mål. Så interne problemer, eller ikke problemer, men interne uenigheter her i Vikingpodden, det skyldes at to av Vikingpoddens medlemmer, de leser avisen, og den siste spiller FM. Og så prøver man å sette en børs. Jo, men jeg synes... Jeg vet ikke om jeg snakket om dette i podden, men jeg synes jo ofte at børsen bærer for mye preg av om en vinner eller taper. Hvis et lag vinner, så får de kunstig høye karakterer i aviser, og hvis de taper, så får de kunstig lave. Så i dag ligger jeg nok kanskje litt høyt. Jeg er villig til å se det, men sånn generelt så er det en sånn... Men hva Lars personlig mener om hva karakterspillerne skal ha, det får lytterne aldri vite, for vi er jo en enhet og til slutt klarer å lande en børs fra Vikingpodden. Ja, men jeg tror vi er ferdige med den, så får vi legge disse, holde disse inn. Jeg må bare si at børs er jo subjektivt, og uansett så legger vi merke til forskjellige ting. Så hvis jeg setter pris på en sugende takling, mens Torje har sett mer pris på mål, så kan det være at det gir utslag i karakteren vi setter til slutt. Og det er klart, det skal du ha, Lars. Børs er subjektivt. Mm. Vi har pratet oss gjennom denne kampen så å si, men tenkte vi skulle bare nevne en pluss i dag som blir byttet ut i det 33. minutt. Vi har allerede snakket litt om han. Løkberg. Utrolig viktig. Ja, det blir veldig synlig i dag, synes jeg. Meget, ja. Det er en helt annen kamp uten han på banen. Og for meg, igjen, jeg har nevnt det før i denne episoden, han sammen med Berisha der til å styre Viking i det kollektive presset, til å vise hvor de andre må være, det er det som er med på å gjøre Kristiansund dårlige. Og jeg må bare understreke det, jeg var litt kritisk mot Sebulonsen tidligere her, at man forventer ikke det samme av en 20 år gammel spiller, og det er urettferdig hvis han på en måte skal inn og gjøre akkurat den samme jobben som Løkberg. Det er en annen type spiller, en mye yngre og mer urutinert spiller. Men det jeg vil si om Sebulonsen er at, ja, man kan ikke sammenligne han med Løkberg, men man kan sammenligne med noen av de jevne aldre der ute på banen. For eksempel Heggheim og Bell. Og begge de to er mye bedre i duellspillet enn Sebulonsen, så han er nødt til å heve seg der. Han taper mye dueller. Han er veldig uklok og litt sånn lite kynisk og sleip i inngangen til en del dueller. Og i tillegg så er det kanskje bare noe med timing på hodedueller og sånne ting som må jobbes med.
Da skal vi gå til vår faste spalte, Gjett Elveren. Den spalten vår har jo fått litt oppmerksomhet i Eurosport sin podcast Indre Bane. Og det er jo fordi at de trodde vi hadde stjålet den podcastspalten av de. Nei, det var jeg som kom på den. Nei, du kom ikke på den. Og det har vi tidligere også gitt creds til Eurosport og Indre Bane for at vi fikk lov til å låne den podcasten. Det ga vi de cred for allerede i episode 4 av Vikingpodden. Vi kan jo bare presisere nå da at vi skal ha gjett elveren, en spalte vi har lånt og hentet inspirasjon fra Eurosport. Fotball er fersk, var det? Ja, nei. Men de gikk jo tilbake på det og holdt på å si, trakk kritikken på, i sin nyeste episode da. Så det var jo, for da hadde de hørt på den siste. Og vi skal i dag, dere skal gjette da hvilke elve Viking spilte med i en historisk kamp. Og vi skal i dag til 2017-sesongen. Det er en sesong vi har vært innom før. Vi skal til Viking Kristiansund, en kamp der Viking vant. Og den kampen, den var i den 12. runden av Eliteserien, 4. juni 2017. Viking vant 2-1, så da har dere ett minutt til å finne ut, ikke til å finne ut, til å bare liste opp fra minnet hvem som spilte for Viking der, og Viking spilte i 1-4-2-3-1 formasjon. Så jeg vil ha Viking 4. juni 2017. Men du skal ikke google dette, Lars, så det, du trenger ikke datum, det er ikke så viktig det. Ett minutt, klar, ferdig, gå. Ja, da har jeg satt guttene mine på mute, og som de fleste kanskje husker, så var dette dessverre nedrykkssesongen til Viking. Men Viking vant i alle fall begge kampene mot KBK denne runden, eller denne sesongen av Eliteserien. Så, ja, Viking hjemme mot Kristiansund altså, de vant 2-1. Det ble skåret mål av Kwesi Appiah og Patrick Pedersen. 7261 tilskuere på tribunen den dagen, og det kan vi jo glede oss til det kan komme så mange og enda flere på SR-Bank Arena igjen. Fordi, ja, 200 som det er under covid-19, det er ikke noe vi er spesielt fan av. Selv om smittevern selvfølgelig er viktig. Men det er kanskje greit. Er det det? Jeg føler det, men det er sikkert ikke det. Da, gutta, har dere 10 sekunder igjen. Trenger ikke det. Lars har alle sine. 5, 4, 3, 2, 1. Ute. Ute. Ute, ja. Det er bra. Jeg liker nedtellingsmetoden. Tiden er ute. Det har vært en lang og hard helg, så ja, språket er ikke alltid helt på stell. Men vi begynner da i mål, og vi begynner med Torjar. Hvem hadde du i mål? Iven Østbø. Iven Østbø sto i mål, vet du. Han fikk en firer etter den prestasjonen på alt om fotball i alle fall. Lars, hvilken keeper hadde du? Syvårs Lars. Jeg hadde også Østbø, ja. Som ikke. Lars, hva fire hadde du bak? Jeg skrev Kronberg, Metz, Martinsen og Haugen. Yes, hadde du de, Torjar, eller noen andre? Nei, jeg skrev bare Kronberg og Martinsen. Ja, da er det 3 på Lars og 1 på Torjar. For Kronberg spilte sammen med Ledger, Metz og Haugen. Ja. Den toeren på midten da, Torjar, hvem hadde du der? Da har jeg skrevet Ryerson og André Danielsen. Skal vi se. Det er en riktig, en av de to. Ok, og du Lars har skrevet? Danielsen og Erneman. Danielsen og Erneman er helt riktig. Så nice. Lars, du kan jo få ta... Ja, Torjar. Nei, jeg føler bare at... Jeg har vunnet så mye nå at nå må jeg bare la Lars på inn i sånn det blir. Det er litt dumt ikke før statistikk på resultat på disse her, men du gjorde bra innsats sist, men på Jette Elvån så tror jeg ligger godt an. Ja, og kanskje du ligger an til å fortsette sånn, Lars. Hvem har du på den treåren foran der? Vi får se, jeg har Ryerson, Pedersen og Samuel. ja, da... Hadde jeg Benro, altså? Ja, da har du 2 av 3. Torjar, hvem hadde du? Jeg tror kanskje Lars vinner i dag, for jeg har Butiki, Salé og Adegbenro. Ja, da spilte Samuel Adegbenro der, sammen med Julian Ryerson og godeste Tor-André Skimmeland Åsheim. Var det det han hette? Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig var det han.
Ja, så det var de tre der. Så da hadde vel du en som du hadde plassert i toeren bak Torjer, som egentlig spilte foran. Du får han. Da kan jeg jo ta deg igjen, Lars, med en spiss. Greie på reglene. Hvem har dere satt på... Det er tre bonuspoeng på spissen, og der har jeg skrevet Mathias Bringaker. Ja, og tre minus hvis det er feil. Ja, ok. Det spilte visst ingen rolle, for det var Kwesi Appiah som startet på spissen. Ah. Ja. Han skåret brassemål for Viking, han. Ja, han gjorde det. Ikke i den kampen i alle fall, for da skåret han et straffemål for Viking. Men ja, hvordan gikk det da? Hvem hadde flest riktige? Det blir spennende. Tarjei, skal du se din sum først? Jeg tror Lars vant den rimelig greit. Jeg håper at lytteren har stoppet underveis og vært med i konkurransen. Ja, bare så jeg har sagt det. Ja, hvor mange klubber har Kwesi Appiah spilt? Du sa ikke poeng. Nei, du må heller si hvor mange poeng du har fått. Ja. Ja, jeg har 1, 2, 3, 4, 5 poeng. 5 poeng, Lars. Det har vært en lang helg, så språket er ikke alltid helt på plass hos meg heller. Det er godt det. Det er bra med 5. Jeg hadde 8 da. 8. Lars vant den. Da kan jeg også bare si at Syma Butici kom inn, fornemte Tor André Kimmeland Åsheim. Patrick Pedersen kom inn og skåret et mål. Han kom inn for Julian Ryerson. Og hadde ikke Viking et T-bytte? Nei, det ser ut som de nøyde seg med 2 bytter. Det var jo en annen tid da det ikke var lov å bytte 5, for eksempel. Bringaker på benken også, sammen med Salé og Stian Mikkelsen og Rasmus Martinsen og Vikne som keeper på benken. Mm. Da skal jeg bare lese også for lytteren, sånn at det blir oversiktlig. De 11 som spilte der, bare bakfra var det jo da Austbø som stod i mål. Kronberg, Ledger, Metz, Haugen i 4-en bak. Toåren på midten, da hadde vi André Danielsen og Steffen Ernemann. Treåren foran der var Tor André, Kimmeland Åsheim, Julian Ryerson, Samuel Adegbenro, med Kwesi Appiah som enslig spiss foran der. Da har Lars, læreren fra Madla, fått seg et diskret sup av Pepsi Max-klasse, og vi er klar til å prate om kampen mot Ålesund, som skal være borte 9. august. Den begynner klokken 18. Nå tenker vi vel kanskje, gutta her, at det å hvile spillerne og få gjøre det i en uke, det er viktigere enn å slå raskt tilbake. Eller hva tenker dere der? For spillerne er jo ikke i tvil om at hvilen er tiltrengt. Men det er jo verre for oss som må gå og vente en hel uke nå. Ja, det er veldig sant. Men mange har sett sliten ut, så jeg tror vi må tenke på spillernes ve og vel. kanskje. Her. Men dette er en kamp Viking må vinne, er det ikke det? Ålesund ligger helt sist, og Viking ligger faretruende nær nedrykksstreken. Ja, og nå vant til og med Start i dag. Så når til og med sørlendingene har klart å vinne, da må vi klare det samme. Ja. Og hvis vi skal vinne, så er jo dette en god kamp å gjøre det på. Og Start puster Viking i nakken, bare en seier, men de har 6 uavgjort det, og 2 poeng bak. Så, ja, men altså for å si det sånn, så er jo de neste rundene, nå er vi snart halvspilt, det er 3 kamper til meg der. Og hvis vi ikke vinner minst 2 av disse kampene her, så er det... skikkelig skummelt, altså. Og da er det lurt å bare begynne med Ålesund først. Absolutt, det er veldig viktig. Tenker vi med noe rullering her. Nå har Dylan Lee også en uke på å på en måte trene seg varm da, til 90 minutter. Jeg synes det var gøy å se han fra start når han kom inn i 2 kamper på rad og ikke gjort seg så veldig synlig i noen av kampene. Det har vært litt vanskelig, sikkert spesielt på Lerkendal forrige kamp å komme inn på stillingen 0-2 eller 0-3 må det ha vært når han kom inn. Så det var gøy å se han fra start og sett hva slag han er i. Det er mange år siden han har vært på sitt aller beste, så jeg er veldig spent på hva vi kan få av han. Dessverre så har vi ikke funnet noen ting om Sondre Bjørsol sin tilstand, så det blir spennende å se hvor lang tid det tar før han kommer tilbake. Jeg tviler på han er klar, selv om det er en hel uke til neste kamp. Ja, for vi skulle gjerne hatt han klar, sånn at Torsteinbø kunne kommet med litt rutine i midtbaneleddet. Absolutt. Hvor du ville sett Torsteinbø inn da, Alex? Nei, det er jo, vi har jo snakket litt om Furdal som har vært sliten, og vi er vel litt uenige også internt om hvor god Furdal har vært de siste kampene, men sliten har han i hvert fall blitt ved noen anledninger. Og så er det jo disse småsmellene her til godeste... Løkberg. Løkberg. Ja, sånn at for meg så tenker jeg indreløperrolle på Torsteinbø heller enn Ving, for der som du er inne på, Torjer Dølan Le, han kan komme inn for Ibrahim Mai på kamp. Ja, få en Janni for Ibrahim Mai neste kamp. Jeg vil se, og uansett så er jo det gøy å ha Ibrahim Mai å sette inn. Ålesund da, de spiller jo i en 3-5-2 defensiv tilnærming der. De har vel ingen sånn, i femmeren på midten da, de ytterste der er forsvarsspillere. Sånn at,
ja, for å fokusere på våre bekker da, det de får imot seg, så tenker jo jeg som jeg tenkte i dag, men det slo litt feil, at ja, Pereira er en bedre tilnærming enn Vikstøl, fordi det er viktigere med offensivt backspill for Viking sin del enn det en defensivt. Vil du si at du synes den neste kampen passer bedre enn kampen i dag? Åh, det brant jeg meg jo på å si, men jeg tror står ved det likevel da, at mot Ålesund borte så er vi nødt til å ha de offensive våpnene der på venstre side, sånn at Pereira... Du skal ikke skimse av Shaquille Snow og Simen Bolkan Nordli, altså? Nei, Simen Bolkan Nordli, ja. Nei, jeg må innrømme, jeg kjenner ikke disse Ålesund-spillerne sånn i detalj, men med en 3-5-2-tilnærming, så er det i hvert fall ikke dette her rene kantspillet man får som enkelte lag har, der det er veldig risikabelt å ha en Pereira i den formen han er i nå, der den defensive tryggheten mangler litt. Det så vi jo spesielt mot Rosenborg. Så sånn sett så tenker jeg at Vikstøl sine tjenester, den defensive tryggheten der, kan være viktigere i andre kamper enn mot Ålesund, der Viking bør ha 3 poeng. De har jo to... potensielt veldig farlige spisser da, når de har dagen, Fridjonsson og Castro. Da er ikke de kjekke å møte, men... I hvert fall ikke når du driver og filmer sånn som Castro driver med. Kapittel for seg selv. Ja, det var dårlige greier. Det har jeg alltid sagt. Det er en grunn til at jeg er glad i Viking, og det er at vi har aldri hatt den eneste spiller som noen gang har filmet i noen som helst kamp. Det har ikke skjedd, det er fint det. Hvis noen ser noe annet, så er det bare feil. Det er derfor jeg valgte de mørkeblå. Ja. Nei, men det blir veldig spennende mot Ålesund, og for å oppsummere da, 3 poeng er vel noe man bør ta mot bondlaget. Fordi jeg mener jo også at Viking er bedre enn en 13. plass her. Ja. Og altså det, når du snakker om Pereira, så ja, jeg tar gjerne 2 mål og en målgivende egg fra Pereira, så lenge han ikke gjør sånne store feil. Så. Men her tenker jeg igjen da, som jeg var litt inne på når vi snakket om kampen i dag, der det ble tap. Så må ikke Bjarne være redd for å ta disse grepene da. Altså, nei. Hvis ting ikke fungerer, og man trenger rutine og defensiv trygghet, ja, da okay, får man bytte ut for eksempel Pereira. Det er liksom, når du har 5 bytter, så er det mindre, på en måte, da er det lettere å bruke et bytte på en bekk enn det hvis du har, hvis du bare har 3. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det er et veldig godt poeng, fordi det gjør man jo ofte, at man sparer forsvarsspillerne, hvis man kun har 3 bytter, men godt poeng, Lars. På 5 bytter så er det ikke så kritisk. Nei, men vi må jo ha troen på at dette blir en kamp som ligner mer på første omgangen i Trondheim enn andre omgangen i dag. Ja, det er jeg helt enig i, Lars. Jeg tror at Viking kan klare å prestere som de gjorde mot Rosenborg så, i første omgang. Ikke andre omgang. Da tenker jeg at jeg bare skal minne om at vi heter Vikingpodden på Instagram og Twitter. Send oss gjerne en melding der med feedback eller spørsmål eller andre ting. Vi har også en e-postadresse. Det er viking@gmail.com. Og avslutningsvis, på en litt tung mørkeblå dag, så vil jeg si 1, 2, 3. Heia Viking! Heia Viking!